P6 Rock. Vi rocker Norge. Du heter Anniken. Jeg heter Anniken, og du heter Nils Johan. Det stemmer. Vi er på morgenkvisten, P6-morgen med Anniken. Og Nils Johan. Ja, ja, det er ganske selvforklarende. Står opp fryktelig tidlig for å vekke folk med bråkemusikk, rock. Ja, og fine gode samtaler i det som begynner å være natten, men som blir morgen etter hvert da. Vi dyrker den gode, nei vi, vi dyrker ikke, vi dyrker den gode rocken, det er det vi kommer til å gjøre, ja. Ikke sant? Føssgitar og en litt sånn sterk kaffe veldig tidlig om morgenen. Og bare den rockmusikken som du liker. Nå er vi i gang, og hvis du vil høre på Norges tøffeste morgenshow, så tune inn klokka 6 på hverdager. Da får du høre Nils Johan. Og hun her, Anniken, som hun heter. Hun er så ung. Veldig ung, lærer seg manerer. Ja. Klokka 6 hver eneste morgen, P6 Rock. Vi rocker Norge. Oh, yeah.